applaus. Ja, det en åpen øvelse. Kanskje storfavoritt eller favoritt i alle fall. Sara Nordenstam, som har den norske rekorden på denne øvelsen, tatt utallige gullmedaljer nettopp på 400 meter medley. Hun har en norsk rekord satt tilbake i oktober 2011 ved Lambasæter Open, og den lyder på 4.38,36. Ida Marco Varga ble norsk mester, representerte Stavanger svømmeklubb siste år på denne øvelsen, 4.38,28. Og det veldig jevnt når vi kommer opp til 75 meters passering, tre jenter side om side. Der Sara, Eva Marie Østerhus og Amalie Torstensen fra Vågsbygd. Eva Marie Madler. Sara passerer her på 1.06,16. Eva Marie 6.92, Torstensen 1.06,98. Eva Marie var nummer 6 på 200 meter medley her. Viste jo god utholdenhet ved å ta sølvmedaljen på 800 krål. Det er kanskje, Sara er kanskje svakest her for ryggsvømmingsdel og avsluttende kråldel. Og jeg vil tro at Eva Marie skal ha et par tre meter på Sara i forhold til brødsvømmingen. Og så vil jeg tro at Eva Marie er sterkere enn Sara på siste 100. Amalie Torstensen fra Vågsbygd er også med i løpet i aller høyeste grad. Det er tre jenter side om side når vi kommer opp straks halvveis passering. Og vi skal ut på den viktige brystsvømmingsdelen, og der vet vi alle at Nordenstam er pleier i alle fall å være i særklasse i Norge. Hun har også en internasjonal standard når hun er i form, nettopp på brystsvømmingen, Sara. Det er Nordenstam som passerer først, sammen med Eva Marie Østerhus og Amalie Torstensen. Ser vi også at Amalie Torstensen fra Vågsbygd er en dyktig brystsvømmer, kommer bra opp. Det samme gjør Jacqueline Knudson fra Bærum, svømmer i bane 2. Det er Sara som plutselig har fått 6 meters føring på første 50 meter. Men det er uhyre spennende i kampen om andre tredjeplassen. Det er Jacqueline Knudson fra Bærumsvømmerne som har størst fart på brystsvømmingen når vi passerer 75 meter i brystsvømmingsdelen. Sara Nordenstam har brakt seg selv foran med ca. 10 meter. Hun har full kontroll. Det blir en ny gullmedalje her. Passerer på 3.40,39. Og dermed har Sara en splitt på bryst på 17 blank. Blir det en sluttid kanskje omkring 47, det blir 8-9 sekunder over personlig rekord, men det blir gullmedalje til Sara Nordenstam fra Oslo idrettslag. Det er det ingen tvil om. Og så vil jeg tro at Eva Marie er sterkest i avslutningen i krålen her, Madla-jenten i bane 4. Eva Marie fra Madla som rykker fra i krålsvømmingsdelen. Tar også en del inn på Sara her på avslutning, men Sara har for stor føring og har full kontroll i forhold til gullmedaljen. Hun har jo et kleskap full av dem. Det blir et stykke over personlig rekord som er 4.38. Sara Nordenstam vinner dette uoffisielt på 4.48,51. Eva Marie Dobbe Østerhus 4.53,96.
Og Amalie Torstensen Borg på jenten kommer inn her på 4.56,18. Det var Elin Haugland fra Bergensjømmene Delfana som var hurtigst i forsøket med 5.03,95.